Erik, spiller nummer to er på plass. Gjermund Aasen. Hvorfor henter Rosenborg Gjermund Aasen? Det er jo en veldig god fotballspiller. Trønder. Masse assist i seg. En produktiv målpoengspiller. Og en veldig bra gutt. Så vet vi også at vi har skjønt utover reaksjonene til fansen at det her er litt sånn ekstra viktig. Hva, skjønner du noe av det? At det er en trønder som kommer hjem? Ja, ja, ja. Og så er det en veldig god fotballspiller, sant? Og er trønder. Så det er litt sånn forsinket julegave til alle trønderne og alle de som er glad i Rosenborg. Hvilke kvaliteter spesifikt er det du får i hjermen? Han er flink å sette gjennom andre. Han har veldig bra spillstyrke. Og så er han bedre trent enn noen gang, og veldig fin alder på han. Så han har mange gode år i Rosenborg-drakten foran seg. I Tromsø så har han vel spilt i litt ulike posisjoner. Hva er du ser for deg? Er det en wing-rolle, eller er det indre løper Hjelmen skal spille i Rosenborg? Han skal prege fotballkamper for Rosenborg, tenker jeg, og da får vi se hvor det blir etter hvert. Ja, for det er jo tøff konkurranse på midtbanen her, og det skal vel være i Rosenborg også? Det skal det jo være. Det er jo dobbeltmesteren fra i fjor, og mange ganger på rad. Så klart at det er veldig viktig at vi har en bra tropp, bred tropp, og ha spisskompetanse, og det har hjemme. Ja, okay. Så du vil ikke avsløre helt ennå hvor du har tenkt å bruke den? Vi skal bruke den i en viktig rolle i hvert fall. Spiller nummer to på plass nå, kan vi forvente mer i tida som kommer? Det får vi se, men nå er vi veldig komfortabel med sånn som det ser ut. Så skal vi ta en pust i bakken og trene godt og se hvordan vi finner best mulig balanse i troppen. Men vi er veldig godt fornøyd så langt.